kveld. Jeg står helt ute på brygga på Aker Brygge, fordi det skal være en golduck her ute i vannet som Jonas fanget. Nei, jeg fanget den ikke. Så Jonas fikk opp da. Men kan jeg få den opp igjen? Ja, altså det må jo være... Altså når den har stikket, går det an? Nei, den stakk opp! Vi er i hvert fall her på Aker Brygge for å fange litt Pokémon. Jeg er her og casually spiller litt grann Pokémon, tar det med ro. Henrik er her og try harder og prøver å bli pro. Jonas prøver å bortforklare at jeg er i høyre level av mann. Jeg tenkte å være en casual pokertrener. Hvor sent var du ute her om dagen? Det er bare det jeg gjør av og til. Til midnatt. Det er meg som slapper av. Jeg var på vei hjem fra jobb. Gikk rundt og slapp av. Ja, men når slutta du på jobb? 7, kanskje? Så du er ute i 5 timer? Ja, men det var ikke fordi... Jeg har aldri vært ute i 5 timer! Men det var ikke fordi jeg følte trangen for å måtte stikke og fange Pokémon. Nå bare fordi sånn, nå har jeg lyst til å fange litt Pokémon. Nå har jeg lyst til å gå og casually fange litt Pokémon. Hjertelig velkommen til en ny Pokémon-video, alle sammen. Dagens mål. Vi er her på Aker Brygge. Og der oppe så har vi Tjuvholmen. Et av Norges aller villeste Pokémon-steder. Spesielt for vann-Pokémon. Og det som har skjedd nå, Jonas, du kan få se det du også har. Siden jeg har minst interessante ting, så kan jeg starte med å si hva jeg kan love. Jeg kan love en Golduck. Jeg kan love en Slowbro. En Gulland og en Streikbror. Og jeg kan, tror jeg kan, ja, det stopper der. Du stopper der? Ja, sikkert ikke. Så du skal evolve til de? Det skal jeg, og de blir over CP1000. Over CP1000? Jeg er ikke helt idiot her. Og litt grann unnskyld for at jeg ble så sint i sted, men det var... Jeg var så irritert. Jeg var så veldig irritert, og dere har sikkert kjent følelsen til. I sted? Og du tenker forrige video? Ja. Men det jeg skal vise dere da, folkens, her, kan dere se på mobilen min, fordi nå filmer jeg. Ja, det gjør jeg. Jeg tester et nytt opptaksprogram. Nå filmer jeg her, og vi går inn, og se her, min level 157 Magikarp. Jeg har 382 Magikarp Candy. Det blir spennende. Fordi jeg bor på Nesodden, så jeg pendler via dette stedet for å komme hjem. Jeg tar båten hjem hver dag og til jobb hver dag. Og i den anledning så har jeg da fått, altså på grunn av det så har jeg fått tak i en del Pokémon. Vann-Pokémon, Magikarps. Men altså, det må jeg bare si. Å, her er Magikarp! Jeg tok Nesodden-båten her om dagen. Ja, fordi dette er jo din unnskyldning. Ja, det er min unnskyldning for at du er en spiller, ja. Er det bedre enn deg? Men vi må gå litt mer, fordi jeg... Ja, men det er en Magikarp, ja. Ja, men du klarer jo å fange en Magikarp mens det går, da. Men den Nesodden-båten er en gullgruve av godsaker. Må vente litt her nå, så jeg får fruene ved havet. Oi. Det er et pokestopp. Hjelpes meg. Hjelp meg, jeg holder på å klikke. Hva skjer? Ja, se hvor den er, da. Ja, det gikk jo der. Nei, ja, nei, men den kommer seg ikke... Magikarp, din luren dreier du. Det er viktig med pitstops på Pokémon-jakt. Nei, takk. Ok. La oss rocke og ri Kubik. Vet du hva jeg har funnet ut, Henrik? Ja? Pidgey, Sparrow, Rattata, Drowsy. De må lære sin egen verdi. Fordi jeg orker ikke. Sin besøkelsestid, kanskje? Jeg orker ikke bruke 7 baller på de nepehundene der, ass. Det blir gærna. 390 Magikarp Candy har jeg nå. Og det har jo tatt en stund. Jeg begynte å spille nå for 3 uker siden, eller noe sånt. Ja, ikke sant? Og nå har jeg nok snacks. Hva tenker du ut på tuppen der, at vi setter ut noe lør, så roer den litt, eller? Jeg tenker at vi begynner å ro litt ut på tuppen. Og finner noen karper. Tuppen på tuppen sitter. Nei. Hæ? Er ikke det vår sang? Nei, det er det ikke. Magikarp ble borte. Hæ? Jeg fikk en Magikarp, så ble den borte. Nå så jeg en Magikarp oppi her, liksom. Så jeg vil gå og se om den kommer tilbake til meg. Fordi den ble bare borte for meg, og det irriterte meg noe sabla mye. It was bort for you? It was aborted for me. Der kom den! Der kom den der! Forbanna brødhue. Jonas, noen ganger så er det... Kanskje vi bare skal gå rundt den pollen her? Det er ikke noen pollen her. Jeg visste du skulle si det. Jeg baita deg inn i en dustete vits. Tok den på første, ja? Jeg tok den på første gang jeg traff den, jeg. Tror jeg da. Nå har jeg 393 candy. Oi, oi, oi. Jeg må jo finne ut hvilken Magikarp som er best. Jeg skal, kjære seere, gjøre litt forskning her. Fordi for hver Pokémon du fanger eller klekker,
så har den noe som heter en IV, eller en individuell verdi. Og det en økning i noen skjulte, noen skjulte verdier, som heter attack, defense og stamina. Og de kan være opp til 10% bedre. Du kan i hvert fall, i beste fall da, så kan jeg finne, eller evolve en Gyarados, som blir 10% bedre enn en annen, hvis jeg hadde evolvet den. Så jeg må sjekke hvilken som har den beste IV-en. Og måten å sjekke det på, det å bruke kalkulatorer på nett. Vi kan linke til en i beskrivelsen her. Der ser du grunnen til at jeg en casual-spiller, og han en hardcore tryharder. Og, men jeg veldig glad for det, fordi du gir meg den informasjonen her, du men det også... du som finner ut av det greiene her. Jonas, jeg fant ei karpe. Fant du det? Karpe, karpe, som man pleier å si. Grip karpen. Det ikke rart nå... du har nok candy som gjør karpe deg her. Nå skal jeg fange den, og så vi i mål. Da må vi sette oss ned på kjolen, så skal jeg dra ut kalkulatoren. The Holm of Cubes. Jeg har egentlig veldig lyst på Dratini. Jeg skal vise dere hvorfor jeg har lyst på Dratini-candy etterpå, folkens. Det tror jeg vil imponere okay. De fleste. Oi, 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 oi. 400 Magic Cup Candy! Du må plukke den. Det målet til enhver mann. Skal vi sette oss ved Volvo et sted? Vi setter oss oppe ved puppestaten. Ja. Kan vi sette oss midt mellom puppene? Ja, vi gjør det. Nå flekker jeg opp dobbelt XP, ja, så skal jeg evolve og shit. Hør du, Jonas, og så setter vi oss bak puppestatuen her. Ja, men det jeg skal gjøre nå... Nå åpner jeg en app som jeg har liggende her, som heter Pokalizer. Ja, og det finnes masse nettsider for det her også. Jeg skriver det i beskrivelsen. Men da taster du altså inn informasjon om den individuelle Pokémonen. Og så får du tilbake da data om hvor bra er den da. Mm-hmm. Og jeg vil heller evolve og få en... Altså jeg vil heller ha en Gyarados i 1800 som top notch, enn en Gyarados i 2000 som ræva. Ja. Fordi jeg kan alltid power-uppe den, men jeg kan ikke gjøre den bedre. Så 157, den level 33, det koster 3500 opp... Nei, 157, 33 HP, og den koster 3500 å oppgradere. Da den mellom 79% perfekt. Den 79% perfekt? Hæ? Ja, men det jo kjempebra, da. Og den her da, som 149 og har... Og den enda bedre, ja. Den potensielt kjempebra. Jeg har favorite av alt jeg vil evolve. Ok. Men først vil jeg vise den her da. Se på den lurendreieren her. Dragonair. Når jeg får evolve den, da, så blir den svær. Da blir det party. Truken var så veldig bra da, men den blir svær i hvert fall. Ja. Slowpoke først. Dette blir kult. Oh, det sjalu over han der, ass. Det kan han er revet da, for alt vi vet. Ja, men han kul for det. Altså, det som greia, det IV-greiene jo bare 10%. Pluss eller minus. Ja, ja, ikke sant. Altså, det har ikke så mye å si. Triks er mye å si da. Nei, ikke så mye nå lenger heller, vet du. Nei. Se på han der da. Jeg lurer på hvor svær han ble. 1200 kanskje? 1500. Nei, jeg vet ikke. Jeg har aldri evolvet en slowbro før. Til en slowbro. 1400! Det tror jeg den nesten største jeg har i hvert fall. Det gøy, det gøy. Det veldig gøy. Nå har vi kommet til Psyduck-en. Og da får jeg ikke XP for ny Pokémon, det dritirriterende. Fordi du fanget alle i sted? Ja, for du fanget den drittgaldøkken. Hvis man får XP for ny Pokémon, mens man har dobbelt XP, så får man jo masse. Det stemmer. For de som ikke fikk med seg det. Her vet du, hvor svær du da? Blir han fin? Hvilken level var den? 618. Det blir 1200-1300. Ja. Kanskje? 1300! Hvilke angrep har den? Hydro Pump og Confusion. Hydro Pump er veldig bra, Confusion er ikke like bra. Nei. Men du klar for Gyarados, Jonas? Er du klar? Ja. Du må se, da. Ja, jeg ser. Ja, det den som var best. Jeg filmer. Så den kan hende du må power-up perfekt. Det kan hende du må power-up litt. Ok, du klar? Ja. Evolve. Dette blir gøy. Endelig! Jeg har fanget 100 Magic Carps. Jeg har faktisk blitt halvveis til Gyarados på den turen her, da, med all Magic Carpen som her. Nå håper jeg ikke den får revet angrep, da. Uff, det ville vært kjipt.
Den litt tøff da. Den kunne åpne munnen jo. Jeg synes alltid den har åpen munnen jeg, I serien. Og den lukket den litt. Registered to Pokédex. Han en fet dude da. 1499. Oi. Å nei, jeg fikk revangrepp. Men sa ikke du at det var bra med Dragon da? Nei, det dritrabba. Kødder du da? Nei, det litt kjipt. Det føler jeg med deg, Henrik. Men jeg har tross alt uflaks hele tiden. Men jeg skal power-up han litt. Power-up. Jeg fikk en 38. De får flere CP per power-up også, hvis de, hvis de har høy IV. Så nå har vi en I 1600 her allerede. Det mange ting som kan hindre deg å liksom få den perfekte Pokémon, Henrik. Jeg tror det sånn... En av 4500 eller noe sånt, tror jeg, perfekt. Oi, oi. Ja, 100% perfekt. Ok, men nå har vi en Gyarados I 1687. Det synes jeg veldig gøy. Takk for at dere så på denne videoen. Det var veldig hyggelig. Jeg skal sette den inn I en gym, jeg. Overraske noen med den. Det trivelig. Vi prates. Det gjør vi. Ha det bra. Ha det bra.